Gratulerer med 50-årsdagen, mamma. Håper du får en fantastisk dag. Håper du får feire din bra hjem. Vi skal i hvert fall feire 50-årsdagen din nå her i Spania. Og håper at du nyter den og koser deg. Og så vil jeg takke for de fantastiske årene jeg har vært sammen med deg. Du er verdens beste mor. Du har laget mat, du har stilt opp, du har kjørt, du har lagt til rette for meg og guttene og vært den fantastiske mora du har vært. Så det ble vi litt rørt av her i dag, når vi har tenkt på det her på frokosten. Så jeg skal kjøpe meg en gave her til deg på tur hjem. Så håper jeg vi snakker snart.